Jeg er lærer, derfor underviser jeg i grammatikk. I dag er jeg litt trøtt, likevel lager jeg videoer til dere. Og jeg lager for eksempel videoer om noen ord som jeg nå skal forklare. Og det er derfor, likevel og for eksempel. Så dette er ganske vanlige ord som vi bruker ofte, og det kan jo være fint at dere har litt kontroll på hvordan dere skal bruke disse ordene. Særlig denne her, den hører jeg veldig ofte, for eksempel, for eksempel, for eksempel. Det hører jeg veldig ofte, så da må vi ta en liten runde på det. Vi begynner med derfor. Derfor er et adverbial. Det er et ord vi bruker når vi forklarer noe. For eksempel, jeg er norsklærer, derfor snakker jeg om norsk grammatikk. Det er liksom grunnen til at jeg gjør det. Verbet er på plass nummer to etter adverbialer. Sånn i en vanlig setning så kommer verbet på plass nummer to. Og det er ikke komma etter derfor. Jeg skal nå vise dere eksempler. Det blir litt lettere når man ser eksempler. Så, her har vi to helsetninger. Første er sola er sterk. Og så den andre helsetningen. Derfor bruker jeg solkrem. Ser dere at verbet bruker kommer på andre plass direkte etter adverbialet derfor? Noen gjør nok sånn som dette her. Derfor jeg bruker solkrem, det er feil. Fordi jeg er ikke et verb, og plass nummer to her må det være verb. Okay? Dette er en veldig vanlig feil. Derfor jeg, ikke sant? Det kan man ikke si. Det blir ikke riktig. Derfor bruker jeg solkrem. Jeg er lærer, derfor lager jeg videoer om grammatikk. Hvis du vil ha komma før derfor, så kan du det, men da blir det litt annerledes. Da må du sette inn å, eller altså og, og foran derfor. Da blir det sånn. Sola er sterk, komma, og derfor bruker jeg solkrem. Ok, det er fint å gjøre dette her, for da får du en litt lengre setning, ikke sant? Vi trenger ikke bare ha sånne korte setninger, men da må vi gjøre det på riktig måte. Så da får du komma, ikke sant? Du så de to setningene vi hadde i stad. Vi lager det til en lang setning. Da får du et komma, og så får du og så kommer derfor. Og så kommer verbet direkte etter derfor. Du skal da ikke gjøre sånn som dette her. Sola er sterk, punktum, og derfor bruker jeg solkrem. Nei, fordi å binder sammen de to setningene til en lang setning. Og da kommer komma foran å, og da blir det en lang setning, som blir helt riktig. Og det er jo gøy, når man klarer å lage lange setninger på norsk, som også er helt riktige. Det er sånn, klapp på skulderen, sier vi da. Da er vi litt stolte av oss selv. Vi får til det. Ok, så er det likevel. Likevel er også et adverbial. Det handler litt sånn om at noe, en situasjon er på denne måten, eller det er vanskelig, eller noe sånn. Og selv om det er vanskelig, da kan vi bruke selv om på samme måte, så gjør jeg det likevel. For eksempel, jeg er trøtt, likevel rydder jeg kjøkkenet, ikke sant? Så jeg er trøtt, og det er sånn, egentlig vil jeg sove, men jeg rydder kjøkkenet. Likevel innleder en helsetning, så starter en helsetning. Da igjen er verbet på plass nummer to, etter likevel, på samme måte som det var med derfor. Og du skal ikke ha komma etter likevel. Da må vi se på setningene. Hun er sliten, punktum. Det var første helsetning. Likevel går hun på trening. Okay, da ser du at verbet går, det er plass nummer to.
kommer etter likevel. Ikke sånn som det her. Hun er sliten, punktum. Likevel, komma, hun går på trening. Da ble det to feil faktisk. For vi skal ikke ha komma her. Og her skal det være verbet, ikke pronomen. Ikke sant? Hun er sliten. Likevel, hun går på trening. Nei. Jeg tror veldig mange har disse feilene her. Med at de putter verb på feil plass. Sånn at der må vi ha, hvis vi på norsk, tunga rett i munnen. Konsentrere oss. Hvis du vil lage en lang setning, og da vil du ha inn et komma, da må du ha men for å binde setningene sammen. Hun er sliten, komma, men likevel går hun på trening. Se her, går kommer etter likevel, hun på trening. Men likevel går hun på trening. Da er det men som binder disse to setningene sammen til en lang setning. Så må du heller ikke glemme komma her foran men. Ok? Viktig, viktig. Og så er det for eksempel, og den er sånn, jeg har hørt så mange ganger, for eksempel, ja. Det er ikke det. Her er det tre er. Eksempel. E-E-E. For eksempel. Så man gir eksempler, kommer med ulike eksempler når man sier for eksempel. Det heter ikke for eksempel. Det heter ikke for eksempel, som på engelsk. Det er altså tre E-er her. Jeg bare sier det, fordi dette er en vanlig feil mange gjør. For eksempel, det kommer foran i setningen. Eventuelt inne i setningen. Er det en leddsetning, så er det foran verbet. Er det en helsetning, så er det etter verbet. Og det med leddsetning og helsetning, det har jeg laget egne videoer om, men i hvert fall en helsetning er en setning som kan stå alene, og den gir mening, vi forstår hva det betyr. En leddsetning er en setning som ikke kan stå alene. Det er en del av en lengre setning. Trenger ikke tenke så mye på det. Men, så er det nå. Hun spiser det hun vil, punktum. For eksempel spiser hun sjokolade hver dag. Ikke sånn, for eksempel hun spiser sjokolade hver dag. Nei, da skal vi ha da verbet igjen direkte etter når det er en helsetning. For eksempel spiser hun sjokolade hver dag. Ok? Muntlig. Når det er muntlig, ikke skriv dette jeg skal si nå. Men du kan si det, og du kommer til å høre at folk sier det. Når vi snakker, så bruker vi ofte for eksempel til slutt. Men dette er bare når vi snakker, ok? Det er bare da det på en måte er akseptabelt. Eksempel. Du kan velge den, for eksempel. Du kan komme på mandag, for eksempel. Ganske vanlig å si det, for eksempel til slutt. Men det er når vi snakker, ok? Jeg håper jeg var tydelig på det nå. Når vi skriver derimot, da er det sånn at vi har det enten først i setningen eller inne i setningen, men ikke til slutt. For eksempel, kan du komme på mandag? Ser du, der er verbet igjen. Du kan for eksempel komme på mandag. Begge disse eksemplene her er ok. Ja. Så nå viste jeg dere derfor, likevel og for eksempel. Det er ord vi bruker veldig ofte, men så må man jo vite hvordan man skal sette ordene inn i setningene og så videre. Det er viktig. Så takk for at dere så på videoen, og du kan jo for eksempel se den en gang til, hvis du vil det. Så, takk for at du så den, og så snakkes vi.